folkens, og sånn helt seriøst, bortsett fra under dyna, så er det Nelly Bli Sunn som er mest etterspurt. Og jeg synes det er så jævlig gøy at dere er gira på den serien her. Ikke nok med at jeg er fortrent, men dere er også jævlig gira på å se det. Så det synes jeg er dritgøy. Jeg tror jeg sitter med streptokokker, så jeg har litt sånn rar stemme akkurat nå. Men det får bare være. Jeg skal ikke bable lenge, fordi som dere ser så er videoen jævlig lang. Og det er fordi at det er 2 måneder med råmateriale som jeg har komprimert til en halvtimes video, og det har ikke vært enkelt. Så det er enkelte treningsøvelser som jeg ikke har med, og jeg har også klart å slette enkelte filer, sånn introfiler til når jeg skal inn og trene, og når jeg skal hjem igjen, og så videre og så videre. Men jeg tror egentlig det er like greit, fordi da hadde kanskje videoen blitt en time lang, og det gidder ikke. Jeg har mange ADHD-barn som følger meg, og jeg vet at det sitter en time og ser på en video, det kan bli litt vanskelig. Men nok om det, jeg vil bare si tusen hjertelig takk for engasjementet deres rundt den serien her. Jeg blir stoppet, og jeg blir møtt på byen av mennesker som ser den serien her, og jeg vet at jeg treffer veldig mange på min alder, og det synes jeg er veldig kult. Oh my god, golden hour. Ser dere lyset der? I episode 3 som dere skal få se nå, så er det mest treningsvlogger, men jeg viser også litt av det jeg spiser. Jeg deler også en del frustrasjoner med dere. Hva synes jeg om treningen? Nå har det gått, 3 måneder siden jeg begynte. Skal jeg slutte å trene? Det får dere vite i videoen. Jeg vet at videoen er lang, men please, ta gjerne noen pauser hvis det er det du behøver, men jeg ønsker veldig gjerne at dere ser hele videoen. Hvis dere deler videoen på stories, så gjerne tagg meg, så kan jeg reposte videoen, fordi jeg håper at så veldig mange av dere kan se denne videoen her, fordi den er ment som å inspirere. Jeg har hørt fra flere av dere at jeg gjør det, at jeg inspirerer, og det synes jeg er kjempegøy, men jeg vil gjerne nå ut til enda flere mennesker med dette budskapet her, hvordan det er å gå fra 0 til 100. Før videoen starter, så vil jeg bare gi en enorm tusen hjertelig takk til Stine, som har holdt ut med meg så lenge nå, og som virkelig har gitt meg sinnssykt mye motivasjon, og følg henne på Instagram, hun er en fantastisk trener, og she knows what she's doing, for å si det sånn. Jeg må også bare si at vi har nådd 80 fuckings tusen på kanalen. Det er helt insane. Tenk at 20 000 til, så er jeg 100 000. Tusen hjertelig takk for all støtten jeg får fra dere. Det betyr så utrolig mye for meg. Jeg synes det er så gøy å nå et sånt tall, når jeg vet at de siste månedene har jeg sugt som YouTuber. Så det, den støtten betyr jævlig mye for meg. Tusen hjertelig takk til alle dere som velger å følge meg. Dere gjør hverdagen min så jævlig bra. Jeg gleder meg til hver gang jeg poster en video, fordi jeg vet at den blir tatt imot så jævlig bra. Tusen hjertelig takk! Kos dere med videoen! Test med å se på hjemme, for her blir det rumpe! Ok, så ta albuen dine opp og puta bak deg, bare sånn at du kan få løftet deg selv opp. Så legger du skulderbladene dine på, hoftebredde litt bredere. Yes, tærne peker bittelitt ut. Skyv knærne helt opp til toppen, mos rumpa di, krønsjer den sammen. Så ikke len deg bakover. Men du skal samle kroppen. Ok. Ok, skal vi ta litt lettere først, eller? I'm a weak motherfucker. Bra. Og ikke gå så langt ned før du går opp igjen. Opp igjen. Opp igjen. Squeeze. Jeg har så små hos dine. Nå kjenner jeg ikke når jeg rister så jævlig ned. Ja, men da bare tar vi en pause. Det er helt greit. Så lenge du ikke kjente på korsryggen. Og prøver å ta 5, 4, 2, 1. Yes, pause. Jeg synes du er veldig flink. Du må bare vende kroppen din til det her, altså. It takes time igjen da, dette er en ny øvelse. Den er ganske isolerende, den går rett på muskelen. Så den er ganske intens. Og det gjør at du begynner å riste, ikke sant? Men prøv heller å ta med den følelsen av at det kjentes bra. Det er det som er det viktige nå. We'll be right back.
man blir. Da var 7. treningsdag ferdig, og det var en av de jævligste timene jeg har hatt. Jeg vet at jeg sier det hver eneste gang, men denne gangen så var det det. Vi gikk kun på rumpe nesten bare i dag. Ja, jeg var ganske dev da på slutten der, for å si det sånn. Jeg vil også bare oppklare én ting. Jeg formulerte meg litt feil i forrige video, og sa at jeg skulle kutte ut pasta og poteter og sånn. Men det jeg mente var at jeg skal kutte ned. Fordi Stine hadde fått noen meldinger på DM og bare lurte på hvorfor i helvete hun hadde sagt at jeg skulle kutte ut karbohydrater, liksom. Det var bare jeg som formulerte meg feil. Jeg viste dere også i vloggen at jeg spiste potet, liksom. Så hun er en PT grad 3, og hun vet hva hun gjør. Det er bare jeg som formulerer meg feil, og som ikke klarer å snakke, egentlig. God morgen, folkens. Ny uke, nye muligheter. Og nå er det klokka 8:45, så det er en tidlig trening i dag. Jeg er så trøtt. Jeg har trent i cirka litt over en måned. Og nå så er jeg kommet til et punkt hvor jeg merker at jeg er mindre motivert for trening. Men jeg slenger bare på meg en sånn der stå-på-vilje. Ikke tenk, bare gjør det. Bare tren, for faen, bare gjør det. Som å takle det her når jeg har sånne dager. Og helt ærlig, i dag da jeg sto opp, så var det sånn og jeg hadde ikke lyst til å trene i det hele tatt, men jeg bare vet at jeg vil jo det egentlig, så bare fuck it, bit denne sammen og bare gjør det du skal. Men er det noe jeg sliter så jævlig mye med, så er det at huet mitt bestemmer over meg. Her er det inne. Så digg. Jeg synes det er synd på Thomas, fordi han har masse kondisjon. Han må stoppe opp hver gang jeg stopper. Hei, folkens. God morgen. Det er tirsdag. Klokka er 10:55, cirka. Jeg kjenner alltid at det er litt sånn hardt rett etter helga. Jeg er litt skuffet på meg selv, fordi jeg har ikke trent på, altså siden torsdag.
5 dager da, og jeg skulle gjerne ha prøvd å gjort det selv på treningssenteret. Jeg må begynne å sette trening foran alkohol, men vi får se. Jeg skal på danskebåten på søndag. Jeg skal dra med Ole Hannes og foreldrene hans. Og da vet jeg at jeg kommer til å ta en drink eller to, så kanskje jeg skal prøve å holde fredag og lørdag sober. Det er det som har vært veldig godt gjort, fordi på fredag denne uka her, så er liksom siste trening før hun går ut i en ukes ferie eller noe. Og det passer meg egentlig fint, fordi jeg kommer tilbake igjen på tirsdagen. Så hadde ikke jeg fått trent den tirsdagen uansett, så da må jeg være flink. Neste uke må jeg være flink og trene selvstendig på fresh. Lener deg litt bakpå. Fint. Bra, albuer ut til siden. Og skviser sammen i ryggen. Nydelig. Og en. Yes, bra. Hvor mange kilo er den på nå? Nå er den på 29. Kødd da! Jeg har alltid trodd at det var det tallet ved siden av. Du har alltid løftet 65 kilo, liksom. Ja! Det hadde vært litt klent hvis noen hadde spurt meg hva jeg hadde tatt i det her. Så jeg bare, 65! Sånn er med. Yes, perfekt. Så jævlig svett. Jeg hadde skikkelig problemer i dag, fordi jeg ble så jævlig fort kvalm. Eller, det kom ikke før de siste 10 minuttene. Jeg ble så kvalm. Og jeg er fremdeles kvalm. Jeg har sittet her nå i 10 minutter, og jeg tror jeg holder på å spy. Sånn helt seriøst, jeg tør ikke å gå enda, for jeg er... Å Gud, jeg kjenner i halsen, jeg er så galt. Hei, folkens. Yet another day. Men i dag så er det dagen etterpå, og jeg har ikke PT-time, og klokka er 10 på kvelden. Jeg tenkte jeg skulle prøve å trene alene i dag. Sist gang jeg trente alene, så var det rett etter min aller første PT-time, som vil si at jeg kunne nada. Så det ble veldig spennende å utfordre meg selv i dag. Fordi som jeg sa i klippet før det her, var at Sine skal jo bort en uke. Sånn at jeg er jo nødt til å klare meg på egen hånd i en uke. Så da passer det bra for meg at jeg prøver nå. Og hvis det er noe jeg lurer på, så kan jeg spørre henne på fredag. I dag er det onsdag. Fredag er siste timen før hun blir borte denne uka da. Jeg føler meg litt mer confident. Men jo mer jeg tenker på det, jo mer jeg tenker på øvelser jeg skal ta, jo mer usikker blir jeg. Så... jeg tror jeg bare drar dit, ser an hvor mange mennesker som er der, løper litt på tredjemølla, og så finner jeg ut av det. Jeg er ferdig. Jeg var der cirka 50 minutter. Begynte på mølla 5 over og dro derfra 5 på. Så jeg ble sliten, men det gikk overraskende bra, så jeg er faktisk ganske fornøyd, fordi det var noen folk der, så jeg turte ikke å filme med kamera, men jeg liksom smugfilmet med mobilen, og det gikk det greit. Jeg merket at jeg var sikker på de øvelsene som jeg tok, men jeg turte ikke trene rygg på den der... man skal dra bak sånn her, fordi det var noen gutter der. Så tørte ikke jeg gå bort der med fiskebollarmene mine. Så det er de treningsøktene jeg tar med Stine. Men ellers så var det noen øvelser jeg ikke filmet på. Og så var det også de øvelser som jeg filmet. Gjorde jeg altså flere ganger, men det kom folk, og da måtte jeg hjemme. Eller måtte jeg slutte å filme. Så nå klokka 11, og jeg skal hjem.
Fy faen, det her skal jeg begynne med mer, ass. Trene på kveldene, det var sykt digg. Da er det liksom sånn at jeg styrer min egen hverdag, og jeg liksom må prøve å disiplinere meg selv til å bruke hverdagen til noe bra. Jeg må bare slenge ned en kjapp ting som jeg er veldig stolt av, og det er at det er så dritt med Oslo, at det er folk overalt. Jo, men det jeg skulle slenge inn, som jeg er litt stolt av, er at i dag så er det onsdag, og i morgen så er det Kristi himmelfartsdag, tror jeg. Så det er fridag for veldig mange av mine venner, og veldig mange av mine venner er ute og drikker i dag. Men jeg trener. Men det er faktisk et stort fremskritt for meg, at jeg velger trening framfor alkohol, det har jeg aldri gjort. Jeg håper du ser den vloggen her, Stina, ser hvor du er stolt av meg, liksom. Gud i himmelens navn. Det er tirsdag, og jeg trente sist gang, forrige fredag. Altså ikke fredagen som var nå, men før der igjen. Tingen var at jeg tenkte jeg skulle begynne å trene rett etter jeg hadde vært på danskebåten. For det var da forrige uke. Men så har jeg vært skikkelig, skikkelig dritt. Og jeg har ikke hatt noe greit. Så har ikke jeg klart å dra meg ut. Hadde jeg hatt Stine, så hadde jeg dukket opp på trening, men jeg tror treningen hadde vært skikkelig, skikkelig dårlig. I dag er det tirsdag. Jeg skal møte Stine igjen på torsdag. Så jeg skal trene i dag og i morgen. Og så trener jeg da på torsdag med Stine. Men klokka er 10, eller kort på 10. Fresh stenger 11. Takk Gud. Akkurat spist en jævlig stor middag. Litt tung i magen. Jeg har hatt en ok dag i dag, sånn at vi prøver og ser hvordan det går. Jeg har dårlig samvittighet overfor kroppen min, for å si det sånn. Ja, jeg kunne trent så mange ganger, og jeg fikk beskjed om å trene 4 ganger mens hun ikke var der. Og det var planen min nå. Jeg skulle trene mer enn 4 ganger på treningssenter, og trene utenfor et treningssenter. Så nå skal jeg bare pumpe som faen den timen her. Jeg har spist litt mye drittmat nå, siste perioden. Fordi jeg har drukket så mye alkohol, det kan man se på huden min nå. Fy faen. Jeg er i hvert fall pumped. Ha med meg AirPods, musikk på ørene, går til trening, kommer ikke til å dra meg kamera inn, for det synes jeg er dritkleint. Turte ikke å gjøre det siste gang, brukte bare mobilen. Klissebåt. Da var klokka 10:55, og jeg var... er det en hund? Ok. Æsj, det renner vann fra fjeset mitt og inn i kjeften, og det smaker svett. Eller salt, eller det da. Klokka er i hvert fall straks 11, og jeg har hatt en skikkelig drittøkt. Jeg prøvde å presse meg gjennom flere øvelser, og jeg presset meg litt. Men plutselig, etter en halvtime, så ble jeg så jævlig kvalm. For det første så var det jævlig tungt i dag. Jeg klarte ikke like mange repetisjoner som jeg pleier å ta. Det som skjer med meg når jeg presser meg for hardt og for lenge, er at jeg begynner å se prikker, mister hørsel, blir svimmel, blir kvalm. Og det skjedde i dag, og ingenting ga seg, og det kjentes ut som jeg holdt på å begynne å gulpe hele tiden. Det gikk ikke. Vekten også var ufattelig mye tyngre i dag enn hva det pleier å være. Og jeg har ingen andre enn meg selv å takke. Du suger skikkelig, men jeg håper at ting kanskje blir litt enklere i morgen. Men i dag så gikk det ikke greit, ass. Oi!
Neste gang du trente var så lenge etterpå, ja. Wow. Jeg har vært helt jævlig dårlig på å trene den siste tiden, og det kommer jeg til å få kjenne på i dag, for å si det sånn. Men jeg må bare være åpen og ærlig med Stine. Hun vet jo at jeg ikke alltid har det så enkelt. Så yes, men nå står jeg utenfor Freshity Fresh og er klar for en time. Hvis jeg sier til deg at det er 5 dager siden jeg trente sist, hva sier du da? Nei, det er mer. 5 dager. Onsdag forrige uke trente jeg. I dag er det tirsdag. Jeg tenker at nå er jeg tilbake. Vi må ta det herfra. Vi har ikke tenkt å kjefte på deg, fordi det er ikke feil. Det er en grunn for at det har skjedd som det har skjedd. Man må høre på kroppen sin, ikke sant? Ja, man må høre på kroppen sin, og så kan vi heller grave litt i hvorfor det har vært sånn. Ja. Og så kan vi finne en løsning for fremtiden. Men sånn jeg fortalte de her, er det at hadde du vært der, så hadde jeg kommet hver gang, men kanskje treningen hadde vært litt vanskeligere. Men siden du ikke var der, så brukte jeg det som utsikring til å ikke dra. Så jeg drar jo. Men da var det vanskelig for deg å vite også, fordi det vi ville gjort er at vi ville jo ta ned intensiteten. Vi ville kanskje endre treningsopplegget ditt litt grann. Ja. Mens det blir litt vanskelig for deg å gjøre for deg gående da. Ja. Cry baby! Neida. Skal vi trene? La oss trene. Legg opp! Legg opp! Korsryggen. Veldig korsryggen. Ja. Det er vi ganske kjent med. Ja. I form av at alt som du trener magen på, kan du også kjenne en del korsryggen. Skal man kjenne korsryggen? Nei. Det handler om at du er litt svak i korsryggen din, og vi må styrke opp både. Men er det farlig at du kjenner det? Sånn? Nei, det er ikke farlig at du kjenner det. Det vil være med på å styrke den, men du må stoppe i tide. Okay. Altså, jeg vil ikke at du skal ta sit-ups, og så, det eneste stedet det svir er i korsryggen, altså da mister det helt poenget. Med mye av de øvelsene vi gjør nå, så styrker vi gradvis opp korsryggen, men det tar litt tid, altså. Og for eksempel at vi har ryggøvene imellom, hvor du bruker korsryggen litt, så ja. Det vi prøver å gjøre når du jobber her nå, er at du ruller deg gjennom ryggen, sånn at når du ligger nede, hvis du legger deg ned, så starter du med skulderbladene, hodet og skulderbladene kommer opp, så burde du rulle deg frem, strekk armene foran deg. Yes. Altså, fy faen for en treningsøkt. Ja, Stine valgte bevisst ting som jeg er sikker på, men allikevel føltes dritgodt. Klagde ikke en eneste gang. Ting gikk dritbra. Fy faen, det var sykt digg. Nå så skal jeg prøve å finne noe sunn kveldsmat. Fordi jeg har alltid sånn der, jeg har sklidd ut i det siste på matfronten nettopp fordi jeg ikke har trent. Men når jeg trener så har jeg lyst til å spise sunt. God morgen, folkens. Da er det torsdag. Jeg trente tirsdag for 2 dager siden. Ja, jeg har hatt en hviledag, så nå er det på'n igjen. Gleder meg. Som vanlig. Bare litt
litt nysgjerrig på... Jeg alltid nysgjerrig på hva vi skal gjøre. Det sånn, jeg har det dritbra frem til hun eventuelt sier at vi skal ta kondis. Fordi det ikke jeg så glad i. Ja, jeg kommer meg gjennom det. Jeg har kjøpt en banan. Mange mener at jeg burde spise bananen etter trening. Men jeg trenger mat før også. Da det ingenting annet jeg frister som regel enn en banan. You made my day. You made my day. You made my day. Oh, day. Oh. You made my day. You made my day. You made my day. Skjønner jeg hva Vegard Harm mener. Det er helt jævlig. Men man føler seg jo sterk. Sånn, da har jeg kommet meg hjem. Har pratet med kusina mi på øret i en halvtime mens jeg har laget deilig mat. Så her har vi jo et koldbord av masse forskjellig digg. Her har vi sånne mais, sånne her. Altså, jeg lever for de her. De er så gode. Så det er sånne med avocados. Litt brokkoli, kylling. Altså, herregud. Jeg kjøpte, ok, nå er den borte. Men på Coop så har de sånne spiseklar kylling. Noen er med soltørka tomater, noen er naturell, sånn jeg har, altså ren kylling. Noen hadde cesarsalatkylling, altså. Og det var sånne 200 kalorier, 200 kalorier, og så hadde den jeg kjøpte 100 kalorier. Så det er bare sånn, ok, men da tar jeg jo den mest kalorifattige på en måte. Og det er det jeg synes er så jævlig skummelt. Hvorfor? Jeg vil ikke tenke kalorier, men jeg tenker kalorier, kalorier, kalorier. Jeg blir helt obsessed med kalorier. Men ikke sånn at jeg blir sånn at jeg spiser for lite, fordi jeg kjøper også ting som... Det her som jeg kan kose meg med, på en måte. Og så kjøper jeg mager kesam her, sånn. Og en ginger shot. So yes, det er det som skal ned i magen i dag. Så skal jeg se på litt frustrerte fruer. I dag så er det jo torsdag. Skal trene igjen neste gang på tirsdag. Men jeg lurer på om jeg kanskje kommer til å trene i morgen. Men jeg er litt usikker, for jeg skal ut i dag. Jeg har hørt at det er ikke så bra å trene. Kanskje jeg kan trene fredagskveld, for jeg skal... Nei, det kan jeg heller ikke, for det er veglista. Og på lørdag så er det Pride. Fy faen, jeg skal drikke så jævlig mye nå. Yes, jeg spiser, og så ses vi over helga og på ny treningsuke. Rise and shine, butt cracks. Nå er klokka 10:53, og jeg er 3 minutter forsinket. Har sovet litt lite i natt. Vi får se hvordan det går. Jeg pleier også å kjøpe bananer på vei til trening. Gjett hva jeg glemte. Kortet mitt. Så det blir trening på 2 mage. Let's go.
treningen gikk overraskende bra til at jeg var uten mat. Jeg hadde en liten chat med Stine før jeg dro. Og det er at det er jo visse resultater som jeg vil oppnå, og da trenger vi litt strengere regime. Og så må jeg bli veldig mye flinkere på å trene alene. Nå så skal jeg hjem og lage meg noe mat. Så skal jeg sove litt, fordi jeg har sovet så jævlig dårlig i natt. Da har jeg og Markus vært på Coop Mega og shoppet litt. Men jeg har jo litt sånn cheat days av til, så jeg kjøpte en gang pasta blanding ting. Pølsebrød, fordi jeg er gira på pørs, men jeg har kjøpt god mager. Ja da, alt er bedre enn ingenting. Også har jeg kjøpt bananer og agurker. Patch nummer to. Den leveposten her er den beste leveposten ever. Den er en sånn grov variant, og den smaker ish sånn bacon på seg. Jeg synes den er dritgod. Så jeg kjøpte Jarlsberg. Lett versjon. Følte som jeg skal slanke meg, det skal jeg ikke. Så jeg har kjøpt chorizo-pølse, det er jævlig nice. Skinke. Jeg har sluttet å spise vanlig yoghurt, så nå spiser jeg enten kesam eller gresk yoghurt, fordi det er med minst fett og kalorier og så videre. Så jeg har kjøpt riskaker. Så jeg unna meg en god sjokolade. Paprika. Polarbrød. Og så har jeg fått anbefalt disse knekkebrødene her. Og så har jeg kjøpt to sånne her. Fordi jeg er ikke så jævlig god på å lage mat. Så her har vi laks og pasta i kremet urtesaus. Og kylling og ris i kremet saus med bacon og grønnsaker. Ikke nok med at jeg skal liksom prøve å bare spise sunnere, men også bare ha et sånn sinnssykt variert kosthold, hvor jeg liksom spiser alt mulig. Og så har jeg kjøpt mayones, lett versjon, kaviar og sist men ikke minst, min og Markus sin helligdom. Hva tror du det er, Markus? Jeg tror det er... Hva er det beste vi vet? Vodka Red Bull. Nei. Hva er det? Det er en drikke. Melk? Ja! Jeg skulle egentlig ta vipper i dag, men så kom den opp, så jeg rakk ikke å gjøre det. Men jeg skulle egentlig på Clas Ohlson i dag for å kjøpe matbokser. Fordi jeg vil begynne med den jævla foodpreppen, men ja, jeg synes at det er vanskelig å få det til. Goden morgen alle sammen, goden morgen far og mor, goden morgen. I hvert fall, hei folkens, god morgen. Klokka er 10 på 12-ish, 5 på 12. Utifra det Stine forklarte sist, så virker det som at økta i dag skal bli litt hard. Jeg krever jo litt visse resultater, så disiplinen må skjerpes litt. Jeg må bli flinkere til å trene på egen hånd, vet du hva jeg ser? You gotta listen up, there's not a thing that I can get from you. Boy, I don't need that much, need that much. How can I tell you what I wanna do? I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, I need, I. Folkens, klokka er 10 på 11, og jeg har time klokka 11. Og jeg er litt bekymret i dag, fordi jeg begynner å bli syk. Jeg har skikkelig hovne mandler og sånn, så jeg håper at det... Ja, jeg tror jeg må si ifra til Stine. I dag blir også siste trening med Stine før sommeren, fordi jeg har lyst til å prøve selv i noen måneder og se hvordan det funker. For da er det mye lettere å se hva jeg trenger Stine til senere.
jeg ferdig på trening, og det gikk ganske bra. Vi gikk gjennom, med tanke på at dette er siste treningsøkt jeg har med henne før etter sommeren, så gikk vi gjennom fordi hun har laget et skjema til meg. Med øvelser, to forskjellige styrkeøvelser og to intervalløvelser. Og så kom jeg litt alene, og så er det, hvordan gjør jeg det igjen? Det er sånn typisk meg. Så nå så tenkte jeg at jeg skulle lage litt frokost, for jeg har bare spist en halv banan. Det er så gøy, fordi jeg fikk skikkelig komplimenter av Stine. Hun bare sånn, du kan jo lage mat, sier hun. Og jeg bare, salater er enkelt å lage vennen. Fordi vi var veldig på at jeg må slutte å spise de burgerne, og så må jeg slutte å tenke hva er det jeg ikke skal spise, men heller tenke hva kan jeg spise? For det gjør situasjonen mye bedre. Å, fy faen! Er det rart jorda bare gråter, sier jeg bare, ass. Fy faen. Så nå så skal jeg på Coop, og så skal jeg kjøpe litt frokost. Tenkte jeg skulle lage sånn salat. Kylling og bulgur og fetaost og... Mange som har spurt om det er hvitløksfett jeg spiser, og ja. Jeg er veldig glad i hvitløk. Jeg har kjøpt 2,5 kilo kylling, som er fryst. Kjøpte jeg to stykker av chili... fetaost. Fordi det er det beste jeg vet. Jeg kan maule sånn her liksom, og drikke melk ved siden av, altså... Tomater er digg. Cottage cheese, mager cottage cheese. Avokado, smør og egg. Jeg glemte hvitløksfett. Kanskje jeg har. Yes! Ta-da! Atpenya! Så da blir det one hell of a salad. Og det er det, den salaten her skal jeg prøve å spise alle de dagene jeg trener. I dag er det jo tirsdag. Jeg skal prøve å få trent i hvert fall to ganger til denne uka her. På egen hånd. Og det var så gøy, fordi Stine ble så stolt når jeg sa. Fordi det som er greia er at jeg har jo sagt til Stine at en av de tingene jeg har ønsket er å bli sterkere. Fordi jeg er fettesvak i musklene mine. Og forrige uke så var jeg og bada. Eller jeg var og sola meg og lå på stranda med Markus og Tonje. Og så sa jeg sånn, shit, jeg klarte å ta knepushups da. 80 ganger. Og det var så kult at jeg fikk til det, bla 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 bla. Og så prøvde jeg for gøy å ta... uten knærne, men liksom vanlige push-ups, og da klarte jeg to stykker, og det har ikke jeg klart på evigheter, så det var veldig gøy. Så jeg er litt stolt av det da. Jeg ser progress, og det gir meg definitivt motivasjon til å fortsette, så... So, here's the food. Egg, kylling, fetaost, hvitløksfedd, tomater, avokado, cottage cheese med grillkrydder og bulgur. Nam! Yes, dere! Det var videoen. Jeg håper at dere likte den. Jeg håper ikke at dere synes at den var litt rotete. Men jeg har prøvd så godt jeg kan å redigere den til en kanskje 6 av 10. Så jeg kommer definitivt til å trene så Nelly blir sunn del 4 blir en dag... En måned hvor jeg kun trener alene. Så det kan jo bli interessant. Igjen så vil jeg takke Stine for den støtten og motivasjonen hun har gitt meg. Uten henne hadde jeg ikke klart å komme i gang. Så det må jeg bare si tusen hjertelig takk til deg, Stine. Du er min reddende engel. Nå skal jeg prøve meg i en eller to måneder alene. Og så får vi se hvordan det går. Ha det!